Hallo dere, og hjertelig velkommen tilbake til en ny forsvinningsfredag her på kanalen. Jeg befinner meg faktisk på et helt annet sted enn vanlig, og det er fordi jeg er på et hotell i Stavanger. Jeg har vært i Stavanger i en uke nå. Jeg skal hjem på mandag, altså 1. oktober, og det har vært sykt deilig å bare komme seg vekk fra Oslo litt. Det har vært skikkelig deilig å bare føle meg fri som fuglen og bare dra et sted bare fordi jeg kan og har lyst til det, liksom. I dag så skal vi snakke om en forsvinning som jeg synes er utrolig fascinerende. Vi skal snakke om forsvinningen av 14 år gamle Lauren Rann. Hun ble født 3. april 1966, som vil si at hun hadde vært 55 år gammel nå, jeg kan ikke matte. Lauren ble sist observert 26. april i 1980 i Manchester, New Hampshire i USA, og var på tidspunktet 14 år gammel. Beskrivelsen som er gitt av Lauren er følgende. Hun var ca. 162 cm høy, veide rundt 41 kilo, brunt hår og blå øyne. Hun hadde også et ganske tydelig arr på låret som kom fra en ulykke hun hadde vært i, hvor hun da hadde falt på knust glass da. Dagen hun forsvant så hadde hun på seg en hvit V-halset genser, en blå rutete bluse, jeans, brune sko, en hjerteformet gullring og et sølv/blått smykke da. Lauren studerte på Parkside Junior High School, og så vidt jeg forsto så var hun en straight A student. Hun fikk dødsgode karakterer og var en veldig sånn flink pike da. Hun bodde i en leilighet i 3. etasje i et leilighetskompleks som lå på Merrimack Street i Manchester, og der bodde hun sammen med moren sin, Judith Rann. På tidspunktet så hadde også Judith, altså moren, en kjæreste som var veldig sånn into tennis. Han spilte også tennis selv. Lauren og moren og han dro da veldig ofte på kampene hans og turneringene og alt det der, fordi at de skulle være sånn supportive, ikke sant? Jeg tenker vi kan gå inn til kvelden av forsvinningen og hvordan det hele utartet seg. Det her var nok en kveld hvor moren og kjæresten skulle på en sånn her kamp eller turnering type ting. Men Lauren ville ikke være med den kvelden her, så hun hadde besøk av to venner. Eneste vi vet er at det er en gutt og en jente. Det er ikke noe mer identifikasjon rundt det. Vi vet ikke hvor gamle de er, utseende, alt det her, eller hvordan hun er assosiert med de i det hele tatt. Noe jeg synes er veldig merkelig, fordi de burde beskrevet på en måte hvordan dette her er koblingen til hverandre. Det lurer jeg veldig på. Noen steder så blir det også nevnt at de skulle drikke den kvelden her, altså drikke alkohol den kvelden, men samtidig skulle de bare ha en sånn chill kveld hjemme hos Lauren da, bare de tre i leiligheten. Etter hvert så går jenta som da er på besøk og legger seg i senga til Lauren. Og det er her ting begynner å bli litt merkelig. Begge disse to som var på besøk har jo blitt på en måte avhørt i etterkant, ikke sant? Og han gutten hadde da sagt at han hørte noen lyder fra gangen, og derfor så bestemte han seg for å gå ut bakdøren, som jeg forresten ikke forstår helt. Det kan hende at det er annerledes med leilighetskompleksen i USA, men det er jo ikke helt sånn at det er en bakdør til et leilighetskompleks sånn sett, eller til en leilighet i seg selv da, fordi det ble beskrevet at han gikk ut bakdøren til leiligheten, men de bodde i 3. etasje. Jeg vil jo anta at det kun er én utgang, og at det er til selve hallwayen liksom. Anyways, han trodde at lyden han hørte i gangen var Judith, altså moren til Lauren, og han ville ikke at Lauren skulle havne i noe trøbbel, eller at han selv skulle havne i noe trøbbel, så da har han sagt at han tok bakveien ut, og at han hørte at Lauren låste døren etter ham. Denne gutten endte opp med å ta livet sitt i 1985, altså da 5 år etter at det her skjedde. Og han fyren her ble heller aldri utpekt som noe de vurderte som en gjerningsperson da. Judith kom hjem cirka rundt midnatt, og det første hun la merke til da hun kom inn i leilighetskomplekset, det var jo 3 etasjer, og i hver av etasjene så var det lyspærer, ikke sant? Altså lamper i taket. Hun påpekte at det var en lyspære i hver gang som var skrudd ut, altså at det var bare en av lyspærene, eller om det kanskje bare var en lyspære i hver gang. I don't know. Men det var i hvert fall helt mørkt, og hun så at det hadde vært skrudd ut selve lyspæra av lampene da, i hver av gangene. Og i tillegg til det, så var døra til leilighetskomplekset åpen, altså den var ikke låst, og på sofaen så lå det et
teppe og en pute da. Det første Judith gjør når hun kommer inn i leiligheten er å sjekke rommet til Lorraine og se om hun sover og alt det her. Så hun hadde gått inn på rommet og sett om Lorraine lå der, og det lå jo noen der, så hun gadd liksom ikke å sjekke sånn ordentlig, så hun bare åpnet døra, så ok, der ligger hun, og antok at det var Lorraine, fordi hvem ellers skulle det vært, typ. På morgenen så fant Judith ut at det her var veninna til Lorraine. Det jeg ikke har lest noen steder om er hvordan Judith reagerte på at veninna var der, og også på en måte hvordan veninna reagerte. Om hun viste noe tegn til om at Lorraine var borte, om hun visste om det og alt det der. Det kommer jeg litt tilbake til i teoriene, fordi jeg har fremdeles ikke lest noe om det, og jeg synes det er veldig merkelig at ikke det er noe som er påpekt på en måte da. Hva som har skjedd i tidsrommet mellom da Lorraine låste døra etter gutten, og til moren kom hjem, det er det ingen som vet, og det er det som er sykt sketchy med den saken her. Lorraines venninne har fortalt i avhør at det siste hun husker før hun sovna, og det siste hun husker av Lorraine, er at hun sov på sofaen i stua da. Det gikk ikke helt mening for meg, fordi det var jo rommet til Lorraine som venninna sov på. Hvorfor sov ikke Lorraine der? Og hvorfor sov venninna der på en måte? De la også merke til at de nye joggeskoene til Lorraine, de sto pent og pyntelig i leiligheten, på stua liksom. Egentlig så er det veldig lite informasjon om den saken her, og det jeg har kommet med hittil er egentlig det som er mest essensielt, og det eneste man egentlig har å jobbe med da. Men i ettertid så har det vært ekstremt mange spor og ledetråder som har ført til diverse teorier, og det er teoriene jeg synes er mest interessant med saken. Saken i seg selv er weird, men teoriene, wow. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om sporene og ledetrådene som har kommet før jeg går inn i teoriene, for det er jo ganske relevant å få med seg, ikke sant? Ja. 1. oktober 1980, altså det blir jo ganske lang tid etter at Lorraine har forsvunnet, så sjekker moren da telefonregninga si, og hun ser at hun har blitt trukket eller belastet for 3 telefonsamtaler til California. Noe hun fant veldig merkelig, fordi hun ikke hadde hverken familie eller venner eller noen kobling til noe som helst i California. Hun bodde jo ikke der, eller noe som helst. Hun visste også at Lorraine heller ikke hadde noen kobling til det, og det var ingen i familien henne som var på en måte sånn California type of people da. 2 av telefonsamtalene ble koblet opp mot et motell i Santa Monica og et i Santa Ana. Mens den 3. og siste telefonsamtalen ble koblet opp mot en sånn teen sexual assistant hotline type of thing, som jeg vil tro er en hjelpelinje for folk som sliter med noen seksuelle greier og alt det der da, som ønsker å være anonyme og sånt. Forresten så var det helt annerledes med telefonregninger og telefonting i 1980, spesielt i California. Det var en sånn greie at hvis du hadde PIN-koden med deg på en måte, hvis du husket PIN-koden din, så kunne du i teorien ringe fra din egen telefon hvis du ringte fra en for eksempel telefonkiosk da. Og det er derfor hun har blitt trukket for disse 3 telefonsamtalene, fordi at det er ikke hun selv som har ringt, det er noen som har hatt hennes PIN-kode som har ringt. Det kan være at Lorraine har utført disse samtalene, og at hun da på et eller annet vis har fått PIN-koden til moren sin. Jeg har ikke lest noe om det her var en sånn greie at de begge hadde PIN-kodene til hverandre og alt det der. Det vet jeg faktisk ingenting om, men jeg skulle gjerne likt å visst det. Men det er i hvert fall en sånn side note. Det er en litt sånn viktig ting å få med, fordi det sier noe om at det var ikke hun selv som hadde liksom ringt de stedene. De telefonsamtalene her vakte veldig mye oppmerksomhet hos etterforskerne, og det endte opp med at de prøvde å kontakte han som eier den seksuelle hjelpelinjetingen. Han som eide linja var faktisk utdannet lege. I 1980 så nektet han for å vite noe som helst om hva etterforskerne snakket om. Men i 1985, 5 år senere, så endrer han historien sin. Legen fortalte da at det ofte var tenåringer som ringte til den hjelpelinjen, og som ofte kom til kona hans for råd. Altså at de kom hjem til kona hans, det vil si hjem til han også da. Han nevnte at det som oftest var jenter, og at det kan ha vært en jente fra New Hampshire der, men han var ikke sikker, og han ville ikke si det sikkert, men han sa at det kunne være en mulighet for det. Legen nevnte også en annen kvinne, nemlig Annie Sprinkle, som høres ut som et ganske sånn spicy navn. Hun jobbet ifølge legen
innen klesbransjen. Han fortalte at hun sannsynligvis hadde noe informasjon han kunne gi når det kom til Loreen og den forsvinningen. Det kunne hende at hun visste noe mer om det. Noe som jeg ikke syns gir mening i det hele tatt. Det viste seg jo nemlig at klesindustrien var et kodeord for pornoindustrien. Ikke sant? Hun var pornostjerne. Det her vakte selvfølgelig enormt mye bekymring hos etterforskerne, og det forstår jeg godt. Jeg har veldig lite tro på dette alibiet hans, hvis man kan kalle det det. Og det er rett og slett fordi her har vi en lege som oppretter en seksuell hjelpelinje. Kjempefint! Man trenger helt sikkert det. Spesielt i 1980. Man hadde jo ikke internett på samme måte. Man kunne jo ikke liksom bare søke opp typ, hva gjør jeg hvis jeg får mensen, alt det der, ikke sant? Kjempefint at du gjorde det. Men det begynner å skurre for meg når han deretter inviterer noen av disse jentene til å komme hjem til han og kona med en kone som tilfeldigvis jobber med en pornostjerne. Og at hun i tillegg kanskje har informasjon om Loreen er jo bare ekstremt creepy. Det sier jo bare litt om hele det oppsettet rundt den hjelpelinja. Naturligvis så gikk ikke politiet videre med sporet på Annie Sprinkle, rett og slett fordi de ikke fant noen verken direkte eller indirekte kobling mellom Annie og Loreen da. I cirka et år etter at forsvinningen skjedde, så begynte Judith å motta veldig, veldig rare telefonsamtaler fra ukjente numre. Personen som ringte pleide alltid å ringe rundt 4:15 på natta. Altså 03:45. Altså gode gud, la en kvinne sove! Dersom Judith tok telefonen, så sa ikke personen noe som helst. Noe som også er veldig rart er at 6 år etter forsvinningen så kom moren til Roger Marais, jeg vet ikke hvordan hun uttaler det. Hun kom i hvert fall frem og sa at det var en kvinne som hadde prøvd å ringe henne, som påsto at hun var Laurie, eller Loreen, og at hun også var ekskjæresten til Roger. Og det er veldig sånn merkelig. Forresten, dere husker jeg nevnte kompisen som da mente at han gikk ut fra leiligheten bakveien, fordi han ikke ville at Loreen skulle havne i trøbbel for at han var på besøk. Han tok jo livet sitt i 85, og på mystisk vis så sluttet jo faktisk disse telefonsamtalene etter det. Vi hopper inn i teoriene. Jeg vet at mange av dere liker aller best teoriene, så vi hopper rett inn i det nå. Den første teorien er selvfølgelig at Loreen var en runaway, at hun bare sayonara bichachos, jeg gidder ikke å være hjemme lenger. Dette er en teori som politiet bare tok for gitt med en gang, men at moren trodde ikke et sekund på det. Og det tok faktisk flere uker før politiet gjenopptok den teorien og begynte å revurdere den da. Selv etter de hadde revurdert teorien og sett på nye ledetråder og spor og alt det der, så mente de fremdeles at Loreen hadde forlatt hjemmet sitt frivillig, og at hun sannsynligvis kom tilbake ASAP Rocky, ikke sant? Vel, det er 2018, og frøkene er enda ikke tilbake, så jeg vet ikke hvor rett de tok i det, liksom. Denne teorien var det faktisk politiet som kom opp med først, før noen i det hele tatt hadde nevnt det offentlig. Vel, når det ble nevnt offentlig, så var det veldig mange som påpekte at, men ok, man vet ikke hvor gammel han kompisen var, man vet ikke om han hadde lappen, om han hadde bil. Vi vet jo at Loreen ikke var gammel nok til å ha hverken bil eller lappen. Hvor gammel var kompisen? Og hvor kom han fra? Hva var greia med han, liksom? Veldig mange mener jo at venninna til Loreen la seg i senga hennes for at det skulle se ut som at det var Loreen som lå der, slik at det kunne kjøpe Loreen mer tid til å på en måte rømme hjemmefra da. Videre spekulerer folk i om da Loreen har stukket sammen med han fyren her, og at de begge er runaways. Det jeg lurer på da, er om det finnes dokumentasjon på at det var en gutt som forsvant i cirka samme tidsrom som Loreen gjorde, og som fremdeles ikke er funnet, eller som eventuelt er funnet, og om det er noen som i det hele tatt har forsket noe særlig på det, det har jeg lyst til å vite. Men så er det jo ingen annen mulighet for hvorfor hun sov i senga til Loreen fremfor på sofaen. Det er jo veldig rart, er ikke enig? Also, hvis hun rømte hjemmefra, hvorfor tok hun ikke med seg noen av sine personlige eiendeler og alt det der? De fant jo liksom alt som kunne identifisere henne og alt det der, det fant de jo i leiligheten. Så jeg skjønner liksom ikke helt hvordan det kan gi mening. Jeg har aldri hørt om en runaway-sak på den måten her, som faktisk er en runaway-sak, hvor personen ikke har tatt med seg identifikasjon eller noen av sine personlige eiendeler da. Så for meg så blir det veldig, veldig sketchy, og jeg er litt usikker på om jeg klarer å tro på den teorien. Jeg har også sett at folk har skrevet at dette med lyspærene, at de er blitt skrudd ut, at det er i et forsøk på å få dette til å se ut som en kidnapping. Hvorfor? Ingen anelse. Men for meg så virker det litt for åpenbart, I guess. Det kan jo hende at det igjen, at folk sier det, igjen er en cover-up for at de skal tro at det er en kidnapping, selv om hun egentlig har rømt. At det er noe de vil at folk skal tro, men at hun egentlig
faktisk ble kidnappet, eller at noe annet har skjedd, eller whatever. Det kan jo hende at det her er en sånn simulation på den måten. Jeg vet ikke, nå kan det hende jeg bare er veldig i konspirasjonshelvete her nå, men skjønner dere hva jeg mener? Den andre teorien er en veldig, veldig mørk og trist igjen. Det er nemlig det at Laureen kan ha blitt solgt som sexslave, eventuelt at hun har blitt prostituert, eventuelt at hun har blitt solgt via sex trafficking, da, altså child trafficking. Jeg vil også bare si at sex child trafficking er et veldig stort problem på verdensbasis. Derfor ønsker jeg å ta det opp på en litt mer ordentlig måte, fordi det er en veldig sånn mørk greie, og det er barn involvert. Jeg prøver så godt jeg kan å ikke tråkke noen på tærne og ikke si noe feil. Ifølge rapportene så er det 78% av offrene jenter, mens 15% er gutter. Det vil si at vi har 8 resterende prosent. Disse 8% er 8% mennesker som har vært klin umulig å finne identiteten på, eller å finne kjønnet på. Dette er barn mellom 8 og 17 år, og i 24% av rapportene så er det enten bekreftet eller mistanke om at dette er de samme sex offenders, altså overgriperne da. De samme folka som driver med det her med flere barn. Jeg kommer til å linke til en nettside i infoboksen som du kan lære mer om sex trafficking på hvis du er interessert i det. Jeg anbefaler de av dere som er litt eldre til å gjøre det, for det er veldig interessant, og når jeg satt og leste om det da jeg gjorde research til den videoen her, så ble jeg veldig satt ut av tallene på akkurat det her. Og det er noe jeg synes er et problem som burde prøve å forhindres. Absolutt, jeg tror ikke jeg er alene i akkurat det. Men det her er i hvert fall en teori som dessverre er ganske sannsynlig. Dette er igjen en teori som politiet hadde. De fleste av disse teoriene er jo som politiet hadde. Det er jo det, derfor de på en måte har faktiske bevis til seg, ikke sant? Det som er dumt her er at vi vet egentlig ingenting om Laureen som privatperson, hvordan hun hadde det med seg selv, hvilke interesser hun hadde og alt det der. Det eneste vi vet, og det eneste vi kan på en måte spekulere utifra, er at hun var en straight A-student, hun hadde gode karakterer og alt det, men det er jo ikke tilsvarende at hun var et perfekt menneske med gode holdninger og alt det her, at hun var en på en måte veldig selvsikker person, og det vet man jo ikke på en måte. Akkurat dette synes jeg er vrient, og jeg vil ikke si hverken for eller imot om jeg tror dette er en teori som faktisk er tilfelle. Men det jeg kan si er at det har vært observert prostituerte rundt om i verden som har passet beskrivelsen av Laureen, både ganske nylig etter det og også senere. Så det kan jo ha vært en sannsynlighet for det. Jeg vil egentlig la det være opp til dere å bestemme om du vil tro på det eller ikke. Den siste teorien er selvfølgelig drap. Og det er en teori man ikke kommer unna uansett hvilken forsvinningssak det er snakk om. Man har alltid en eller annen form for drap, eller selvdrap, eller sånn der type ting. Uansett hvilken forsvinningssak det er snakk om, og det er jo en realitet i det da. Likevel så er jeg ikke sikker på om jeg klarer å tro på akkurat det i denne saken, nettopp fordi det er så mange ting som gjør at det kan ha vært andre ting igjen, at det kan ha vært sex trafficking, at det kan ha vært at hun har rømt selv og blitt frivillig prostituert. Det kan ha vært mange ting, ikke sant? Og det er heller aldri funnet noe lik eller noe form for ting som kan identifisere eller si da at hun er død. Og derfor så klarer ikke jeg å tro på at det skjedde et drap den kvelden. På en eller annen måte så må de jo ha funnet da eventuelt liksom bein eller et eller annet, at hun har på en måte rotnet etter hvert da, hvis hun hadde dødd. Jeg har mine sterkeste tvil om akkurat den teorien, men jeg synes det skal være opp til dere å spekulere og tenke litt selv, så jeg vil gjerne høre hva du tror i kommentarene under. Utenom det så håper jeg at du likte videoen, og hvis du gjorde det så må du huske å gi den en tommel opp, og husk også å kommentere i kommentarfeltet hvilken teori du tror på, eventuelt om du har en eller annen ekstern teori, noe annet du tror kan ha skjedd. Jeg er veldig interessert i å høre, og så utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!